Vi feirer feirer. Bursdagen. Min parken. Foreldrene mine er foreldrene mine er på butikken. Jeg spiser frokostblanding. Jeg spiser frokostblanding til frokost. Jeg spiser frokostblanding til frokost. Slutte. Mann. Ris. Folk. Folk. Skog. Hvordan tilbringer du ettermiddagen? Dine. Jenta er på. Jenta. På butikken. Hunden min spiser. Hunden. Spiser. Leksene. Broren min har fem. Broren. Har fem jakker.